Nei! Jo, det er det! 7, 8, 9, 10, 11, 12. A-laget til Stord har fått en skikkelig forsterkning en drøye uke før seriealvoret startet i 3. divisjon. Etter å ha vært profesjonelle fotballspillere i 12 år i Ålesund, Odd, FKH og engelske Brighton, er Torbjørn Agdestein nå tilbake i barndomsklubben. På Stord er de selvsagt opprømte over å ha fått tilbake den 30 år gamle goalgetteren. Trond Erik, det er litt av en forsterkning dere har fått inn her nå de siste dagene, i Torbjørn altså. Ja, veldig spennende. Vi har gledet oss til det der. Merker du at omgivelsene har fått nye tro på Stord nå etter den signingen? Ja, det er spennende. Vi har et lag med kun lokale spillere, og der passer også Torbjørn inn. Han er en ekte Stord-gutt og har vært ute i 10 år, og det er kjekt å få han hjem igjen. Og en utrolig miljøfaktor, vel? Ja, han er ikke bare en god fotballspiller, men han er også en veldig fin type som vi har forventninger skal bidra også som trener og vise de unge litt hva som skal til for å lykkes som fotballspiller. Gjør du deg allerede, eller? Det er for andre økter da, på en av de hardere treningene jeg har vært med på de siste 10 årene, så kanskje lurt å ta det litt mer rolig siden etterpå jeg kom til å... Jeg skal være her i 3 år nå, så er det ikke vits å komme tilbake med en gang. Ja, du har jo ødelagt korsbånd nå i begge kne, og er i ferd med å bygge deg opp igjen. Hadde det vært umulig for deg å spille mer på toppnivå? Tror jeg ikke. Det var det som var målet lenge. Og så kom Stord på banen igjen og ville presentere et tilbud for meg, som var veldig spennende, og med ambisjonsnivå og alt som så det. Så da, helheten da med flytting tilbake til moderklubben og... Både meg og fruen er herifra. Nå har vi en dotter som er veldig fint å få nærme resten av familien nå. Liksom. Da, timingen stemte såpass bra. Stemmer det at du fremdeles er den siste FKH-spilleren som har 2-siffra antall skåringer i Eliteserien i en sesong? Ja, da vet sikkert du mye bedre enn meg. Men jeg rykter om det. Det var, vel du som poengterte det til meg for noen år siden. Men jeg vet ikke om det er noen som har gjort det etter meg. Men får noe håpe da. Det var ikke, ikke så god. Det er ikke noen Eliteserieklubb som matcher dette her, altså. Fikk lett å finne i kroppen. Nei, det gjør jeg ikke. Men det kommer seg. Ser du for deg en karriere som trener og muligens topptrener også til slutt? Ja, det er litt, jeg har fått litt smaken på det nå oppe i Ålesund. Ja, det føles som en naturlig vei å gå når jeg gir meg som fotballspiller om 6, 7, 8 år. Så du må stole på han her da? Etter å ha vært ute og vært proffspiller i 12 år, hvordan er det å komme hjem igjen? Nei, det er litt, det har ikke gått helt opp for meg enda, det har jeg ikke da. Det var liksom litt sånn, jeg kom i garderoben i går, og så er det klokka 5:30 når vi møter liksom, og da har jeg suttet hele dagen og hva faen jeg skal finne på liksom. Da er jeg pleier til vanlig ferdig og er hjemme med familien liksom, og så tenkte jo jeg at klærne mine skulle bli vasket her etter trening, men da blir det jo ikke. Så jeg må jo hjemme begynne å gjøre det også, men det er en omstilling som skal til selvfølgelig, men også er det, tror jeg det er litt viktig for meg som ikke har tenkt så mye på at når jeg kommer på trening her, så frem til nå i hvert fall, så er jo jeg helt restituert og har ikke så mye å gjøre på hele dagen før jeg begynner med arbeidsoppgavene mine da, men så kommer det jo 70% av spillerne kommer jo som tømrer eller elektriker, sant? Har vært på jobb hele dagen, og så skal jeg kjefte på deg ut på her for at de ikke gir en innsats. Den er litt vanskelig, den tror jeg kan være litt vanskelig, så jeg må finne en fin balanse der, men jeg tror det skal gå fint. Du har bøtt en mål til 10 år i alle fall, på høyere nivå enn dette. Hvor mange mål kan vi regne med fra din fot nå i 3. divisjon? Nei, det var et spørsmål jeg rekna med kom, men jeg har lyst til å svare at vi får se hvor mange minutter det blir. Vi må begynne med da. Nå har det vært lenge siden jeg har spilt, og jeg må bare komme i gang og få spille kamper. Og så er jeg helt sikker på at, det blir mange mål til slutt, og da må vi i hvert fall opp i 2-siffra. Så det er full sprint nå etter hver pass! Jon André og Robin, det er dere som er trenere for Stord i år. Hvordan er det å få en kapasitet som Torbjørn tilbake? Nei, det er jo selvfølgelig veldig bra for hele klubben. Han har jo spilt toppdivisjon vel mange år nå, og så det blir en kjempetilvekst for oss. Robin, du spilte med Torbjørn i hans forrige periode i Stord. Hvilken type er det dere har fått inn her nå? Nei, nå har vi fått inn en... humørspreder i gruppen, tror jeg, og en målskårer som skal være med å løfte oss. Hvor mange mål kommer Agdestein til å sette i år? Nei, det er vanskelig å si, men håper han kommer opp på rundt 20. Kaka i garderoben her, Torbjørn, er det dette for deg, eller? Ja, det er veldig deilig at det er kaka, for det betyr at det er noen andre enn meg som blir 30 i denne klubben. Det var Emil som sitter der borte i hjørnet, hadde bursdag i går, så jeg bare setter dere ned for meg, gutter. Hvordan er det, Simen, å ha... gamle Agdestein tilbake i klubben?
Nei, det er veldig stas, det da. Vi er jo en lokal gjeng fra før, og at vi får tilbake de beste spillerne som er ute, da betyr veldig mye. Ja, at en fine fyr, det er vel viktig til også? Ja, absolutt, absolutt. Så det er det. Tvil, det beste spillet. Sånn er det, ikke sant? Tvil. Du må vekke lagkammeratene, hva? Tor André, du har spilt med Torbjørn både i FKH og i Stord tidligere. Hvor godt er det å få han tilbake igjen? Nei, det er utrolig godt å få han tilbake igjen. Torbjørn, han er jo en målskårer, så det blir godt å få han på laget igjen. Han tror ikke liksom angrepsplassen din på laget? Nei, han spiller jo spiss da, og jeg spiller kant, så han kommer nok til å få en god del innlegg fra meg, så satser på at det blir bra. Her har vi gutta 13-laget til Stord. Hvem er det som er best på laget, gutta? Amundsen!